Hei, dette er Gry. Du, jeg skal ha et webinar nå på tirsdagen som er sinnssykt bra trening og læring og inspirasjon. Helt gratis. Og jeg har vært så heldig at jeg har fått det ut til 4000 mennesker. Helt sykt bra. Men jeg har drite på draget fordi at det er bare 30 stykker som har påmeldt seg. Og det forstod jeg ikke. Så det jeg gjorde, det var å sende denne spørsmålet til 3-4 ut av de ærligste, råeste tilbakemeldingene jeg kjenner. Og så spør jeg dem, hvorfor er det bare 30 av 4000 som er med på dette? For det er jo sykt bra læring. Og dette kjører jeg jo til store firmaer for 10 000 kroner. Og ja, jeg forstod ikke hvorfor ingen var påmeldt. Eller 30 bare var påmeldt. Nesten ingen. Og jeg har fått råbra tilbakemelding, og derfor denne videoen. For første de sa til meg var, herregud, Gry, hva i Guds navn er et webinar? Og unnskyld bruken av Gud her. Hva er et webinar? Ja, hva er et webinar? Jeg er jo den, jeg tror jeg er den første i Norge som kjører læring på denne måten. Og webinar er en super effektiv ny metode å dele på, og lære på. Det er altså sånn at du er på nettet, du trykker på en knapp om at du ønsker å være med på dette. Du får en boks opp der du kan stille spørsmål. Du ser PowerPointen min, eller ansiktet min, og du hører meg. Det er ikke verre. Det er så enkelt. Det er som å se YouTube, bare du kan, hvis du ønsker, være interaktiv med å skrive spørsmål inn. Og så var det andre. Hva hvis jeg har et møte samtidig? Da får du faktisk tilsendt videoen i ettertid. Det er helt fantastisk. Du får altså, bare du melder deg på, kun hvis du melder deg på, så får du det tilsendt i ettertid. Så webinar er bare en måte å ta kursing på. Og via nettet. Du kan sitte hjemme, eller du kan sitte på jobb og gjøre det. Og det er det andre tingen jeg fikk tilbakemelding. Hvorfor skal jeg bruke 75 minutter arbeidstiden min på dette? Men det er akkurat det. Det er læring. Det er hvordan du skal sette deg mål og nå disse målene. Du kan bruke det på jobb. Du kan spare tid. Jeg har så mye å dele med deg. At vet du hva? Du vil spare de 75 minutterne i løpet av første arbeidsdag hvis du implementerer det jeg lærer deg. Så dette er en måte hvordan du kan bli bedre i jobben din på. Så derfor kan du fint gjøre det i arbeidstiden. Og du bør faktisk sende sjefen din også på dette. Og hva er det du har forpliktet deg til? Det var det der. Jeg er litt redd til å melde meg på sånne ting. Hva er det du forpliktet? Du gir jo bare ikke dette gratis ut, og så ikke forventer noe tilbake. Jo, jeg gjør det. Jeg forventer ingenting tilbake. Jeg vil faktisk lære flest mulig å nå målene sine. Det gjør noe mer. Og dette gjør jeg for kundene mine. Og du vil ikke tro den effekten det har. Så derfor vil jeg gjerne at du også skal ha det. Og det du risikerer er å få enda mer mail fra meg. Men hvis du ikke vil ha denne mailen fra meg, hvor jeg deler energien og kunnskapen min til deg sånn cirka en gang i uka, så kan du bare trykke unsubscribe, og så hører du aldri mer fra meg. For det er så absolutt frivillig. Men jeg vil highly recommend you å delta på dette kurset. Sett av tid. Dette er nytt, det er spennende, og jeg lover deg at du vil ha nytte ut av det. Og det siste var det, jo, jeg har jo spredt dette til 4000 mennesker. Jeg kjenner jo ikke engang 4000 mennesker. Men det er fordi at jeg har kjekke folk som deg som sprer det. Som forteller at du, det er en dame som er villig til å dele med noen kunnskap. Og som har masse energi, og du får energi ut av å være der. Så send du det videre. Og det er det jeg trenger deg til å gjøre i dag. Jeg trenger deg til å sende det videre til noen som du, eller sånn Hilde Hummelvoll, som trenger en forandring som Fryde. Skjønner du? Hun kom hjem til hagen min en gang, og så gjorde hun noen forandring som virkelig Fryde i livet mitt. Og jeg har lyst til å være sånn som Hilde Hummelvoll. Jeg har lyst til å lære deg en metode hvor du kan gjøre små endringer, enkle endringer, som du vil få en sinnssyk effekt ut av. Ok? Så derfor, meld deg på. Send den videre til andre som trenger litt forandring som Fryde. Og hvis det er noe mer du lurer på, så nøl ikke med å stille spørsmål i boksen på bloggen din. Ok? Så ses vi på tirsdag til en fantastisk time pluss
med læring og inspirasjon. Jeg håper du melder deg på. Ciao! Ses på tirsdag. Ha det!